president. La meg først gi honnør til sakens ordfører, som har gjennomført dette på en nøktern og saklig måte, som han alltid gjør. Jeg tror kanskje at norsk landbrukspolitikk kunne vært tjent med av og til litt mer nøkternhet og litt mindre emosjoner. Ved behandlingen av dette jordbruksoppgjøret så har Høyre lagt til grunn og videreført de synspunktene vi hadde på jordbrukspolitikken ved behandlingen av landbruksmeldingen i Stortinget her for et par måneder siden. Siden oppgjøret nå denne gangen ikke lot seg fremforhandle, har vi stått igjen med forhandlingsutspillet fra staten i form av en proposisjon. Og vi støtter regjeringen den økonomiske totalrammen som er lagt fram i proposisjonen. Men vi mener at det ville vært mulig å endre noe på innretningen i bruken av ressursene, som vi synes kunne vært spisset mer på retningen, og flere deler det synspunktet med oss også fra næringen. Så vårt alternative forslag i innstillingen, det er ingen detaljert helhetsgjennomgang av alle enkeltposter i jordbruksoppgjøret. Det er jo en umulig oppgave. Men vi signaliserer et alternativ gjennom en vridning av økonomiske ressurser mer til direkte produksjonsfremmende tiltak, og vi har flyttet på i underkant av 100 millioner kroner i vårt alternative forslag. Dels for å forbedre kornøkonomien gjennom å legge inn et grunntilskudd, og i tillegg et prisnedskrivingstilskudd som kompenserer for bedre, i hvert fall, på målprisøkningen. Det betyr sikrere volum og avsetning for produsentene, og det er forbedret konkurransekraft og lønnsomhet på blant annet bakebransjen og de som driver kraftfôrbasert produksjon. Det har også vært en stor bekymring i næringen med et betydelig underskudd av norsk storfekjøtt, og i vårt alternativ så fremmer vi også forslag om å øke bevilgningen til produksjonsdrivende tiltak på det området. I sammenheng med endringer i kvoter og tilskuddsgrenser så ville det medført økt lønnsomhet og stimulert til mer produksjon. Våre endringsforslag har vi dekket inn gjennom tilsvarende reduksjoner i avsetningene til LUF-fondet. Så jeg bruker litt tid på 3 stolper i jordbrukspolitikken, nemlig jordbruksavtalen, importvernet og markedsreguleringen. Etter at denne innstillingen ble lagt frem, så har det vært påstått fra særlig Senterpartiet. Saksordfører var forbilledlig, han sa ikke noe som ikke sto i merknadene, men man påstår at vi ønsker å avvikle jordbruksoppgjørene. Det gjør vi faktisk ikke. Vi sa i landbruksmeldingen at vi ønsker jordbruksoppgjørene. Vi har sagt det i jordbruksoppgjøret i fjor. Det står i vårt program, og vi ønsker endringer. Vi ønsker å ha det behandlet på en annen tidspunkt. Vi ønsker å se det mer i sammenheng med budsjettene, men det betyr ikke at vi ønsker å avvikle det. Og det er en ganske lettsindig omgang med sannheten når til og med landbruksministeren reiser rundt og skremmer bøndene med dette. Jeg synes vi får en mer objektiv debatt hvis vi holder oss til de som egentlig er vår oppfatning. Så slo vi også i landbruksmeldingen fast at importvernet er viktig for norsk landbruk, og at vi er avhengig av det. Men vi sa ikke noe om at vi skulle gjøre oss enda mer avhengig av det. Og det er der forskjellen ligger. Vi mener at vi bør forberede oss på de handelsmessige endringer som kan komme, som kommer gjennom WTO og EU-systemet. Vi trenger å øke konkurransekraften vår også innenfor jordbruket. Produktiviteten er bra, men den bør bli enda bedre, og jordbruksoppgjørene bør brukes til en forberedelse av dette. Volumene holder seg. Antall produsenter blir færre, de blir stadig mer effektive og større. Alt dette er bra, og jordbruksoppgjørene bør stimulere til dette. Altså for å trekke en konklusjon av det, la oss styre utviklingen politisk i stedet for å bli styrt av den utviklingen som allikevel skjer, og så etterpå krangle om hvorfor det gikk som det gikk med landbruket. Det samme gjelder markedsreguleringen. Vi mener det er nødvendig med markedsregulering. Vi har foreslått at det må innrettes på en annen måte, at det må bli mer konkurranseuavhengig, mer likhet mellom aktørene i markedet, men vi ser også behovet for å balansere et marked
som vanskelig å se i, men vi ønsker ikke at det skal være forskjellig innsyn fra de forskjellige aktørene. Det var et forsøk på å ta ned noen av mytene, ment som en liten forberedelse til det som antagelig kommer. Takk for det. Representanten ønsker å ta opp forslagene. Ja, takk for påminnelsen, Ikke bare tar jeg opp forslagene, men jeg varsler også at når vårt utmerkede alternative forslag muligens kan bli nedstemt, så vil vi slutte oss til komiteens tilråding. Da det registrert. Nei. Før vi går videre, så har vi et replikkordskifte. Vi har 3 replikanter. Første replikant Arne L. Haugen, deretter Alf Egil Holmli. Haugen. Takk, president. Høyre og FrP har en merknad som har bedt meg merke i, der det står at årets lønnsvekst for folk flest i stor grad blir spist opp av de økte målprisene som kommer gjennom dette oppgjøret. Jeg mener at den påstanden med respekt å melde ikke er i samsvar med de faktiske forhold. Det 2,5 millioner sysselsatte i Norge som får rundt 17 000 kroner i lønnsøkning. Det blir 40 millioner, og det betyr at målprisøkningene i dette oppgjøret opp 1% av den lønnsveksten. Det kan med andre ord gjennomføres slike lønnsoppgjør i år i 100 år, før de opp årets lønnsvekst for folk flest. Er representanten Flåtten enig i at Høyre og FrP her har kommet i skade for å skrive noe som uriktig i innstillingen? Representanten Flåtten. Det kan nok være mange innstillinger i Stortinget som ikke 100% perfekte. Det jeg enig i, og det mange måter å regne dette på. Men hvis en ser på det prosentvise, hvis man går tilbake i 5-6 år og ser på utviklingen i målprisene kontra utviklingen i lønn, så vil man finne ut at utviklingen prosentvis slik at målprisene faktisk stiger mer enn det lønnen gjør. Så dette en sannhet med visse modifikasjoner, den som Arne Haugen presenterer. Men la meg gå med på, at vår sannhet også da kan være med visse modifikasjoner. Neste replikant Alf Egil Holmli, deretter Irene Lange Nordahl. Holmli. President, også Høyre skriver i sine merknader at de ønsker en strukturrasjonalisering i landbruket for å få ned prisen på varene fra bonden. Mener representanten Flåtten at det i tråd med deres ambisjon om å ha et landbruk i hele landet, og at også landbruk i distriktene vil ha nytte av en strukturrasjonalisering som fører til at prisen på varene deres går ned? Flåtten. Da forholder jeg meg til saksordfører som snakker om viktigheten av volumproduksjon. Han sier at det meget viktig for matvareprodusentene. Og det ingen tvil om at det å ha en effektiv volumproduksjon som bringer kostnadene ned, som gjør lønnsomheten større i landbruket, ikke til noen forkleinelse for de som driver mindre, for de som driver i distriktene. Får du effektiv drift på en del av denne kaka, så vil det bli mer til de som trenger det. Det bare å se på bruken av de totale midlene. Siste replikant Irene Lange Nordahl. Høyre skrev i sin alternative landbruksmelding at de opptatt av å øke matproduksjonen. I Nationen i går uttaler representanten Trældal fra Fremskrittspartiet at det blir lett for Fremskrittspartiet å bli enig med Høyre på landbruk. I innstillingen har Høyre skrevet seg sammen med Fremskrittspartiet i merknad etter merknad og i forslag på forslag. Når næringen selv sier at de trenger mer penger for å øke matproduksjonen, hvordan skal Høyre da klare å øke matproduksjonen i samarbeid med Fremskrittspartiet, som hvert år foreslår kutt i overføringen
på mellom 6 og 7 milliarder. Flåtten. Det er riktig at vi står sammen med Fremskrittspartiet i en del merknader. Vi står sammen med det i en del forslag. Vi er enige med det i en del politikk. Når det gjelder denne proposisjonen her, som vi nå behandler, så har ikke Høyre tatt noe stilling til de budsjettmessige virkningene utover det som jordbruksoppgjøret innebærer. Jeg foreslår derfor for representanten Lange Nordahl at hun kommer tilbake med sitt forslag når hun ser våre alternative budsjett neste høst. Men det er jo ingen tvil om at vi både i Høyre og Fremskrittspartiet har andre tiltak, andre måter å bruke tilskuddsmidlene på. Vi vil se på rasjonaliseringsmuligheter, på innsparinger, på byråkratiet. Det finnes en rekke ting som det går an å gjøre noe med. Så den som fornekter at alt må være hogd i stein, og at ikke det finnes et eneste ting å forandre på, jeg tror det er de som må revidere sin politikk.